Vel møtt til debatten. I kveld handler det om det norske barnevernet som får protester fra hele verden for tida. Protester i seg selv er ikke nytt, men det omfanget de har og demonstrasjoner i land etter land sakner sidestykke. Og hvorfor skjer alt dette? BBC stilte seg samme spørsmålet og reiste til Naustdal i Sogn og Fjordane for å undersøke barnevernssaker med et foreldrepar, mora fra Norge og faren fra Romania. It's a house that had 5 children. Then it had none. Their father plays one of his favourite songs, not to entertain anyone, just to calm his nerves. Waiting, waiting. Their 2 girls, aged 8 and 10, their 2 boys, aged 2 and 5, and their baby were taken away in November. Ja, det var november i fjor altså, og det spedbarnet, det får foreldre senere tilbake. Foreldre, aktivt kristne i ei frikirke, blir sikta for oppdragervald. Politiet finner ikke tegn til mishandling på barna, men foreldre vedgår at de skal ha gitt klaps i oppheita situasjoner. Romjula 2015 kommer, og på kommunehuset i Naustdal så merker de at det internasjonale presset øker. Opp mot 30 telefoner i timen med krav om at familien må få bo i lag igjen. Den neste tida så kommer det også trusler mot de tilsatte på kommunehuset i Naustdal, og det får kommunen til å varsle om dette til politiet. Så dukker det også opp en delegasjon til Vestlandsbygda, der blant annet den tidligere utenriksministeren i Romania er med for å diskutere saker. Men dette er en sak som når Norge på øverste nivå i staten og ved de representerte myndighetene. Statsminister Erna Solberg får en telefon fra sin rumenske kollega, og på den rumenske ambassaden i Oslo så jobber de tett med saker. Den rumenske ambassadøren som er i Oslo skriver i en e-post til oss: Dette er en svært følsom sak som blir fulgt av veldig mange mennesker. Han legger også til i e-posten at det rumenske utenriksdepartementet og ambassaden følger flere slike saker, men han understreker at både norsk og internasjonal lovgivning må ligge til grunn for mulige løsninger. Utover vinteren så blir det mobilisert, og det blir laget flere videoer med påstander om det norske barnevernet. Det du skal få se nå, det er påstander vi ikke går gode for. Det er rene partsinnlegg fra en rumensk-amerikansk aksjonsgruppe. In today's day and age, it is difficult to fathom that the very organisation established to protect children is actually causing more harm than good. It defies all logic and boggles the mind. Statistics indicate that only 10% of children removed from their families in Norway are taken as a result of serious abuse or neglect. The other 90% of children are believed to be seized as a result of a lack of parental skill, with parents being dubbed unfit. Arguments for child removal include ridiculous observations such as bread slices being cut too thick by parents, or omelettes not being made to the satisfaction of the CPS psychologists. Recent research indicates that 73% of children in Norway's foster care system have psychological issues and are 8 times more likely to commit suicide than children in parental care. Of utter outrage is the fact that Barnevernet has no independent regulatory body governing its activities. All investigations, counsel and lawyers are in-house, meaning that Barnevernet is self-regulated and answers to no one. Utover vinteren så har det vært flere demonstrasjoner i ulike land, men det store prosjektet til aksjonsgruppa har vært 16. april med felles demonstrasjoner over hele verden. Det blir laget videoer for å mobilisere, og i disse videoene så er navn og bilder av familien i Naustdal hyppig brukt. Vi i NRK, vi anonymiserer familien av hensyn til alle involverte.
Men and women, children and elderly have taken to the streets in the middle of the cold winter. Now we prepare for April 16, 2016, the great day of international anti-Barnevernet protest. The same day, 12 hours of continuous protest over 10 time zones in dozens of cities in Romania, dozens of capitals and great cities of Europe, over 20 metropolitan areas in America and even in Australia. We will demand with one voice, Norway, free these children. Ja, demonstrasjonen den var altså nå forrige lørdag. Målet todelt, å få familien i Naustdal, altså få barna i familien i Naustdal hjem igjen til foreldre. Men gruppa sier også at de har som mål om å løse flere slike saker der barnevernet har teket barn fra foreldre. Norge altså sett på kartet som et land der foreldre blir fratekne barna sine alt for lett. Dette en uoversiktlig sak. Vi vet ikke alt. Advokatene til familien ønsker ikke å gi oss innsyn i dokumenter, og barnevernet har teieplikt. Men med oss her i kveld har vi deg, Inger Elisabeth Baunedal. Du tanta til de 4 barna, og vi har også med rådmann i Naustdal kommune, Øyvind Bang-Olsen. Baunedal, hvordan har dere klart å få en hel vær til å mobilisere for familien? Nå det jo ikke vi i familien i Norge som står bak disse her demonstrasjonene. Det da familien til min svoger, broren i Romania, søstrene og foreldre i USA. Og de har jo en stor familie i USA, så det jo de som har vært med organisert. Men så har det jo bare spredt seg, og veldig mange har vært med på demonstrasjoner og både organisasjoner, kirke og andre enkeltpersoner, både kristne og ikke-kristne. Hva tenker du om det at det har blitt så stort? Det jo veldig spesielt at det har blitt så stort. Det jo helt sikkert. Det var helt uforståelig. Men det jo bra at det blir lagt press på Norge, for det jo et viktig tema, barnevernet. Å snakke om det, og det jo tydelig ut fra min synsvinkel, og som vi i familien opplevde, det bruk for en endring i barnevernet, endring i lovverket som regulerer barnevernet, og rettssystemet, og ja, alt det som rundt barnevernet. I dine enkeltsaker, som gjør at vi har sett disse demonstrasjonene, og at vi står her i dag, så vi må være varsomme. Vi skal ta hensyn til 5 små barn, 2 foreldre og andre. Men likevel så sier du at det må ha skjedd en misforståelse. Hva tror du den misforståelsen handler om? Det som greia, det at barnevernet har fått en mistolking av familien. Mistolking av foreldre og barna. Barnevernets anklager mot foreldre, det går jo på vold, daglig vold, og at barna traumatiserte og redde for foreldre. Og det jo ikke noe som vi i familien kjenner oss igjen i det hele tatt. Vi ser ikke, det helt feil bilde av familien. Vi kjenner familien som at foreldre som utadvendte, sosiale, omsorgsfulle, som min søster, omsorgsfull til detaljer, både mot sine barn og mot andre. De hjelpsomme, og barna utadvendte, de kreative, de smarte. Så vi kjenner oss rett og slett ikke igjen i denne anklagen som mot foreldre. Så vi tror det skapt et feil bilde av foreldre og av barna. At det barna har sagt, det blitt mistolket. Vi hørte jo i innledningen at det blir nevnt flere ganger at dette en aktiv kristen familie.
Mener du at det kan ha spilt inn? Det hentydninger til at det spiller inn. Det helt ifra starten, i den utdypende samtale som barnevernslederen har med melderen. Da sier melderen at dette her en svært kristelig familie, spesielt mormor veldig kristelig. Og det snakk om synstenkning og straff fra Gud, og at alle tanter og onkler deler dette synet. Og melder mener og tenker at dette hemmer barna. Så da har allerede barnevernet fått sitt inntrykk fra en melder som skulle jo kjenne til familien, så det virker veldig troverdig. Så der det allerede tenker vi et feil bilde av familien. Og videre i saksdokumenter så kan du også lese, blant annet i en samtale som barnevernet har internt, utifra noe som ett eller flere barna skal ha sagt. Da. Så har jeg forstått det sånn at foreldre sine kristne tro og deres oppdragelse, at barna ikke kan leve opp til foreldrenes forventninger i forhold til den kristne tro. Og det også politiavhør av min far, der at det blir stilt spørsmål om han tror at foreldre prakker og presser kristendommen over hodet på dem. Og han svarer litt utenfor. Da sier politiet, nå skal du holde deg til poenget. Du skal holde deg til saken. Politiet jo ikke her for å gi sin versjon av det, men vi lar deg gi den versjonen det i familien har. Så de sikta for oppdragervold. Og som vi også så innledningsvis, de vedgår å ha givet klaps i oppheta situasjoner. Hva ditt syn på det? Det som jeg vet har skjedd, det som jeg har snakket med søstera mi om, og som jeg vet også, fordi jeg bor i nabobygda, og jeg har vært vekentlig sammen med søstera mi og barna, så jeg har jo veldig godt innsyn i familien. Og det som sagt hun har sagt, og som jeg ser, eller nei, jeg har ikke sett det, men det hun har sagt, og jeg tror på, det at klaps, det har skjedd i stressa situasjoner, altså i situasjoner der det var stressfaktorer som nyfødt baby og restaurering av hus. Og det hun har sagt, og det tror vi, og det ser vi, at det ikke en del av deres oppdragelsesmetode. Hva synes du da om at oppdragervold ordet? Ja, vi i familien reagerer på det. Fordi av flere grunner. Den ene grunnen, det at det viser jo et helt feil bilde av søstera mi og mannen. Folk leser i aviser, de siktet for oppdragervold, og da tenker nok foreldre og andre, og sånn som meg, klassiske forståelsen av oppdragervold, altså vold, da slår foreldre barna sine, og du har gjerne merke på kroppen etter det, og det har jo ikke vært tilfellet. Det sa melderen også i enten bekymringsmelding eller utdypende samtale, at det har ikke vært registrert synlige merker. Så jeg mener at det ordet feil. Det feil bruk av ord her. Ja. Så jo denne saken nå sånn at fylkesnemnda som skal avgjøre det, kommunen har fattet sitt vedtak. Familien bor i Naustdal. Tror du barnevernet i Naustdal vil kunne åpne opp igjen denne saken og løse den? Altså, hva slags oppfatning har du av deg? Ja, vi har en oppfattelse av at de helt låst i saken. De holder fast på det bildet om at min søster og svoger, de utøver vold. Det selvsagt vi blir behandlet som farlige personer, så de blir jo stemplet som voldelige. Og hele veien, helt ifra starten, så har jo min søster og svogere har vært samarbeidsvillige, det har kommet med forslag til hjelpetiltak. Barnevernet har hele tiden feiet det vekk og ikke ønsket å samarbeide. Og de kan trekke tilbake anklagen når tid som helst, men de gjør ikke det. Og jeg har selv vært med på 2 av møter som støtteperson. Så de har ikke endret syn enda. De står fast. Øyvind Bang-Olsen, du rådmann og sjef for sånn sett barnevernet også i Naustdal. Kan det ha gått prestisje i denne saken?
Nei, som det ble framført her, så jo barnevernssaker veldig vanskelige. De kan være veldig kompliserte. Og det jo selvsagt også veldig mye kjensler knyttet til sånne saker. Vi har selvsagt ikke prestisje i denne type saker. Vi mener selv at vi har jobbet med denne grundig, og saken belyst i 2 rettsinstanser, og senest i tingretten. Og så det teieplikt her, og saken må gå videre i det systemet som finnes. Men så jeg tror vi liksom forlater den enkeltsaken nå, men det internasjonale trykket som har blitt mot kommunen din, hvordan har det vært å stå i det? Nei, altså det jo på en måte en ny opplevelse for oss, og med det massive trykket som har vært. Men så det også slik at vi må forholde oss til det. I dag så det sånn, i dagens mediebilde så det sånn at informasjon kan spreies snøkt på sosiale medier. Det også slik at enkeltsaker kan bli veldig store i media. Og dette noe vi må forholde oss til. Vi har gode fagfolk. Vi faglig trygge på den jobben vi gjør. Og så ikke minst, vi nødt til å fokusere på det som basisoppgavene til en kommune, og det å lage gode rammevilkår for barn og unge. Det å jobbe med utfordringer som vi har i skolen og i barnevernet, og gjøre det på en faglig god måte. Det hovedjobben til kommunen. Hva det viktigste for deg å få sagt med hensyn til fremtiden nå, og hvordan en skal få løst dette her på en god måte for alle involverte? Jeg har lyst til å si litt om det dilemmaet som ofte barnevernsfolk står i, selv om jeg har jo teieplikt, så jeg kan jo ikke si noe konkret saker. Men barnevernet står ofte i et krysspress mellom det som barna sitt behov for beskyttelse og trygghet, mot at foreldre ønsker noe annet. Og ikke det slik at det ønsket blir oppfylt, så det slik at en går til en annen instans for å jobbe videre med saken, for å se grundigheten i det. Så det også slik at i noen situasjoner så må kommunen ut fra den informasjonen de har, så må de si at i en midlertidig periode så må vi få undersøkt saken grundig og sakene grundig, og så kan det hende at på lang sikt så kan det skje andre ting. Og det klart at dette viktig at vi vurderer på en god måte, det viktig at vi forstår begge parter, det viktig at vi jobber seriøst med det. Og til slutt så vil jeg også si at vi jobber mye med samfunnsmandatet som å skape gode oppvekstvilkår. Vi jobber mye med tverrfaglig samarbeid, slik at fagfolkene, barnevernsfolkene, helsestasjonen, lærerne skal samarbeide godt. Det viktig for oss. Og vi prøver også å integrere sånn som spesialisthelsetjenestene for vi skal gjøre en god og trygg jobb. Og til slutt så vil jeg si at jeg synes det viktig å ta fram denne barnekonvensjonen. At barns stemme skal telle. Det som barn sier selv viktig. Og barn skal ha medvirkning. Og dette element som vi forpliktet til å følge opp. Jeg synes det viktig at vi følger opp. Jeg sier tusen takk til dere begge to. Jeg synes det modig å komme her. Jeg håper at det fant det meningsfullt, og så skal vi ta en større og mer generell debatt her i studio. Tusen takk. For nå skal vi forlate denne enkeltsaken som sådan. Men det et faktum, og det har vi alle sett nå innledningsvis, Norge blir beskyldt for å ha et helt forferdelig barnevern, og det ikke bare én person som gjør det ute i verden, det mange. Og Marit Romal, påstanden om at skjærer du brødskiva for tjukk, eller steiker omeletten feil og i strid med ernæringsråd, så kan du bli fratatt ungene dine i Norge. Hva kan du svare til noe sånt?
Helt konkret til det, så det jo ingen tvil om at det å skjære brødskivene for tjukke eller for smale, eller å steke omeletten feil, det medfører ikke på en måte grunnlag for omsorgsovertagelse. Og det tror jeg på en måte alle i dette panelet også vil være enige om. Det ingen tvil om at den debatten vi ser ute nå krevende for Norge, sånn som dere var innom selv også. Dette jo også blitt storpolitikk. Det noe som man engasjerer seg på fra statsminister og hele utenriksapparatet i Norge jo nettopp også preget mye av de store diskusjonene som kommer ute. Og det som viktig å få frem her at veldig mange av de påstandene som kommer, de akkurat den typen som du sa, for tynne brødskiver, eller andre veldig, hva skal vi si, feil faktainformasjon som ikke har rot i norsk virkelighet. Jeg kan komme med noen andre eksempler. Det har også blitt fremmet påstander på at det genetiske materialet i Norge det såpass dårlig nå at norske myndigheter har bestemt at vi nå må få blandet inn mer sånn av... Ja, det kom fra Latvia. Ja, eller i hvert fall fra Øst-Europa, at vi måtte da ta i størrelsesorden 50 000 barn i året for å på en måte blande opp i den norske genetikken. Eller en annen påstand at det norske barnevernet ute og kidnapper i gatene for å selge barn, for å tjene penger til den norske statskassa. Og det klart at disse påstandene det viktig at vi som myndigheter også går veldig aktivt ut i andre land, inn mot journalister, inn mot andre myndigheter, for nettopp å komme med faktainformasjon om hva barnevernet i Norge handler om. Men hvor godt har du egentlig lykkes til det? For den der påstanden om at vi hadde fødselsunderskudd i Norge og trengte å ta unger av den grunn, jo ikke helt ny. Det som skjer nå helt nytt, men hvor godt har du lykkes i å få stoppet disse vrangforestillingene som eventuelt eksisterer der ute? Nei, vi ser jo at det fortsatt demonstrasjoner på dette feltet, så sånn sett så kan du si at ikke vi har lykkes. Men samtidig så det viktig å se på de aktivitetene som faktisk har blitt gjort på Facebook-sider, med aktiv informasjon. Vi har hatt myndigheter i Norge, vi har vært ute og snakket med journalister, og vi ser, hvis du går på de rumenske mediene og ser hva slags oppslag de hadde om demonstrasjonen, så var de ganske nøkterne, og det akkurat de samme mediene som vi tidligere har snakket med og gitt god faktainformasjon om norsk barnevern. Men det liksom absurd og uvirkelig? Ja, mange av disse påstandene absurde og uvirkelige. Og så betyr ikke det at ikke vi har forbedringer i norsk barnevern, men de ofte en litt annen karakter enn akkurat disse påstandene, og det viktig å diskutere, men det ikke nødvendigvis det som bakgrunnen for de store demonstrasjonene vi ser ute. Men det som kanskje litt av bakgrunnen for de store demonstrasjonene vi ser der ute, at det finnes ulik oppdragerkultur, det finnes ulik syn på familien og på barn verden over, og kanskje skiller de seg i stor grad fra det norske synet. Alexander Golding, du fra en hjelpeorganisasjon Caritas, og det treffer mange som fra Polen, fra Spania, katolikker, som sliter med å møte det norske barnevernet. Hva vil du si liksom, hovedbildet du erfarer at de har? Nei, til oss så kommer det hvert år anslagsvis 10 000 mennesker som har spørsmål, utfordringer knyttet til deres innvandringsprosjekt, enten de katolikker fra Polen eller muslimske personer som har bodd i Spania. Det vi ser av de 200 i fjor som henvendte seg til oss med spørsmål om oppdragelse og barnevern, så var det mye frykt. Og det skal vi ta alvorlig. Det frykt for å hente barna sine til Norge. Det frykt for om de vil kunne være gode foreldre i Norge, om de kjenner skolevesenet godt nok. Det frykt, ikke minst knyttet til kontakt med barnevernet. Når man får et brev i posten, eller blir invitert til en samtale i barnevernet. Og det et stort problem for oss, som egentlig en del av en større utfordring, en integreringsutfordring, der vi ikke har hatt en integreringspolitikk for den største gruppen innvandrere til Norge de siste 10 årene. Men altså, handler dette noe om det norske synet på familien? Det kan nok ha noe med synet på familien. Og jeg har tenkt mange ganger at tenk så fint hvis vi kunne si at familievern hadde vært et merkevare ute i verden, og ikke barnevern. Og der tror jeg vi har en jobb å gjøre. Vi har familievernkontor. Men de burde kanskje komme tidligere på banen. De burde vi kanskje benytte oss mer av.
Ja, jeg er helt enig med deg. Vi har en utfordring når tilliten i disse gruppene er i enkelte tilfeller ganske tynnslitt. For det betyr at de blir redde. De tør ikke heller å benytte seg av barnevernet når de trenger tiltak, og de kunne fått veldig god hjelp i de problemstillinger som de har. Og da kan man også komme opp i situasjoner hvor man griper inn både for sent og i en veldig alvorlig tilstand. Og særlig når man ser på disse tallene, og det har vi prøvd å komme frem med også til disse, det er jo veldig lave tall av omsorgsovertagelser når det gjelder polske barn eller russiske barn. Vi snakker om på en måte under 10 barn i året. Det er ikke snakk om disse store tallene man får inntrykk av når man ser den redselen mange av disse har. Så jeg er helt enig. Her har vi en utfordring. Sandrina Sandell, du er for tida styreleder i det som heter Landsforeningen for barnevernsbarn. Det mange av de i utlandet, for å bruke et litt generelt begrep, vil, det er jo at familien må bety mer. Og da vil noen si, da må barna bety litt mindre. Og det vil sikkert være strid om. Men hvor viktig er det at Norge har dette barns beste-prinsippet øverst på lista? Det er viktig for mange barn. Og vi må huske på at barnevernet i Norge er veldig unikt. Vi har et system som er til for å hjelpe barn. Det er veldig unikt, og det tror jeg også er på en måte kanskje grunnen til at man ikke helt skjønner hvordan dette fungerer, for man har ikke et sånt system i veldig mange andre land. Og vi er veldig heldige som har et sånt system. Ikke sant? Men så er det da viktig også å huske på at det er ting som ikke fungerer, men vi er først og fremst heldige, fordi vi har, altså barn i Norge, de har en ganske sterk stilling. Og som ofte, altså man tenker på barn som egne mennesker som har tanker og drømmer og følelser, og det er veldig viktig, og det er i tråd også med FN barnekonvensjon, som de fleste er jo enige i at dette er bra regler for oss å følge, og derfor er det veldig viktig for oss å ha et barnevern som nettopp kan være barnets person der ute, som passer på at ting fungerer bra, for vi vet at det er veldig mange foreldre som ikke nødvendigvis kanskje alltid ønsker det beste. Altså, man tenker at man ønsker det beste, men man gjør kanskje ikke alltid det beste. Men er dreiningen mot familievern som Golding etterlyser her? Hva tenker du om det? Det er veldig viktig i forhold til familie, og vi er veldig opptatt av det her med at man kan komme tidlig inn. Og når vi snakker om å komme tidlig inn, så snakker vi om det her med forebyggende. At man er ute og prater med familier, at man har pratet med foreldre som venter første barnet, at man er mer der ute, prater, støtter opp tidlig, så at man unngår å ha disse situasjonene der man kanskje må inn med ganske sterke inngripen i familie. Så vi er absolutt veldig enige at vi skal satse mer på familievernet. Der mener jeg at barn skal stå i fokus i barnevernet. Det er de vi vil godt. Men i normale sammenhenger så vil barnet i familien, det er den tryggeste rammen barnet kan leve i, og den må vi fokusere på. Og her er det spørsmål om hvordan man kommuniserer verdier. For i Norge så har vi en aksept for å ha et veldig tydelig fokus på barn, mens man i andre sammenhenger vil mer fokusere på familien. Og jeg tror at det ene fokuset trenger ikke å utelukke det andre, men vi må være flinke til å kommunisere begge deler, og vi må kommunisere det tidlig, og vi må gi en innsikt i at veldig mye av det barnevernet gjør, nettopp er arbeid i familien, med å hjelpe familien. Og hvis vi ikke greier å kommunisere det, så havner vi i en situasjon som ofte gjør at det går troll i ord. Vibeke Løkkeberg, du er også med oss her i kveld. Selvfølgelig kjent som filmskaper, men har et personlig sterkt engasjement når det kommer til barnevern og familie og barn og hele det. Ja. Og de protestene verden over har du også fått med deg selvfølgelig. Men altså, du bor mye i Italia. Og et katolsk land, hvordan vil du si at en oppdrar barn der på en måte som skiller seg fra den norske måten å oppdra på? Ja, når jeg kom til Italia faktisk den 16. når dette pågikk, og da var det en sånn samling på Piazzaen, som det heter da, hvor jeg fikk et spørsmål fra en dame om dette virkelig var sant. Det som er denne Piazzaen... Det som skjedde i Norge? Altså, ja, riktig. Om det var sant, det påstanden om norsk barnevern? Om barnevernet sto så sterkt her. Det som er med et land som Italia, er at de har en piazza, som det heter, en plass.
hvor alle barn kan samles på kvelden og leke sammen, enten de kjenner hverandre eller ikke, og familiene er samlet rundt dem. Sånn at det er et mye mer sånn kollektivt samfunn som er stengt inne, men åpent ute den tiden de er ute. Så det ligger en helt annen trygghet for barn i en sånt samfunn, som ikke er så isolerende som det ofte er her, eller institusjon, eller og så videre. Det som slår meg er at jeg kan se at noen gir en klaps til barn der nede. Og jeg har til og med gått bort og sagt at du har ikke lov å slå barn. Hvorfor slår du barnet ditt? Og da blir de veldig sinte på meg, for barn det tilhører på en måte familien der. Det er ikke staten det tilhører. Her tilhører barnet staten, får vi en følelse av. Men jeg tror jeg vil bli forbauset om den mammaen som i oppdragende liksom, handling ville bli bestormet av barnevernet, tatt fra seg dette barnet bortført, vil jeg kalle det, og hun fikk ikke noen mulighet til å se det igjen. Det tror jeg ingen vil akseptere der nede. Trommal, til akkurat det hun sier. Ja, eller også til det som akkurat ble kommentert her om familiens betydning. Det er jo i Norge sånn at barnevernets viktigste funksjon er å hjelpe barnet, men foreldrene som står rundt er jo de primære omsorgspersonene. Sånn at her er jo de som først får hjelp, og man går alltid inn med hjelpetiltak til foreldrene, for nettopp å understøtte foreldrene, sånn at de skal bli bedre foreldre og få på en måte hjelp når de trenger det. Så det er jo ikke sånn at i Norge så har man ikke familien i fokus når man jobber med barnevern. Tvert imot. Elisabeth Bakke-Hansen forsker mye på barnevern. Jeg har lyst til å holde meg litt på det poenget Løkkeberg drar opp, nemlig at den der følelsen av i andre kulturer at staten kommer inn, og det strider helt mot deres grunnleggende syn. Så en ting man kan si det er at alle de landene vi snakker om her, bortsett fra USA, har ratifisert FNs barnekonvensjon. Og de europeiske landene vi snakker om, de er medlemmer av Europarådet og har ratifisert Europeiske menneskerettighetskommisjon. Og i begge de to konvensjonene så står det at staten har en plikt til å gripe inn hvis barn utsettes for alvorlig omsorgssvikt og vold og overgrep. Så det har disse landene på en måte, de har ratifisert det, så de er med på det. Så jeg tenker at det blir for enkelt å si at i Norge er det en stat som griper inn, og i andre land er det det ikke. Fordi vi har alle ratifisert de samme konvensjonene. Så det man kan diskutere på det er mer hvor er terskelen hen, hvor går grensene hen, men man kan ikke si at i Norge gjør staten, og i andre land er det ikke en stat som skal gjøre det. Ok, jeg snakker ikke om store overgrep. Det er vi alle enige om at incest og vold mot barn i en bredere forstand, det er jo klart at da må noen gripe inn og verne barnet. Men jeg snakker om akkurat det som er diskutert nå. Er dette en klaps? Er det noe man har blitt får man skjev nese av det, eller er man ødelagt av det, liksom? Det er det vi er her for å diskutere, og det blir så kamuflert i denne diskusjonen om denne gruppen mennesker og disse barna, for vi har denne taushetsplikten. Alltid å lene oss til, det har alle institusjoner. Hva skal vi gjøre da for å finne det som er sant? Og derfor er det vi står her. Vi skal finne det som er sant. Gjør barnevernet overgrep mot barn og familien? Eller gjør de ikke det? Hvilke eksempler har vi for eksempel på det? Du som har jobbet en del med dette. Da har du nesten blitt introdusert. Salvesen, du er ofte sakkyndig i barnevernssaker. Og du har sagt til oss i forkant av denne sendingen at du synes disse internasjonale protestene, om de er bra, vet jeg ikke, men jo, på et vis, synes de er bra. Ja, altså, det er jo ikke slik at en ting er hvordan de forklarer hvorfor vi tar barna, ikke sant? Som du var inne på, at det dreier seg om å ta over DNA-materiale. Det er selvfølgelig for oss, det er jo en helt latterlig forklaringsmodell, dessverre. Men det at vi faktisk tar barn på feil grunnlag, det er helt riktig. Vi tar en del barn på feil grunnlag, vi vet ikke hvor mange, og dette er veldig mange enige om at vi gjør. Det er 170 fagfolk som har skrevet under på et opprop hvor dette er beskrevet. Det vil jeg være ille til å si at det er litt bestridt akkurat dette tallet 170, men det eksisterer et opprop. Det eksisterer et opprop med 170. Det kunne vært mange flere, men vi har ikke sendt ut til så mange. Nok om det. Det oppropet, det avspeiler jo på en måte det som det internasjonale samfunn opplever. Og vi har grunnlag for det. Jeg har sett detaljer i sakene. Jeg kjenner jo denne Naustdal-saken for eksempel. Og jeg er jo helt fortvilt over det som skjer. At man ikke har kompetanse til å gå inn med dialog.
Ikke sant? Det her tar de barna ut av hjemmet. Vi skal være litt forsiktige med å gå inn i enkeltsaken der. Det er klassikeren. Jeg har 3 saker med klassikere hvor de har tatt barna ut av hjemmet på grunn av oppdragelsen, altså fysisk oppdragervold, da, som vi kaller det. Og disse menneskene de kommer fra samfunn hvor dette er på en måte sånn som de selv har blitt oppdratt. Og i stedet for da å gå inn med dialog, så går man til et akuttvedtak. Og så tar man barna ut av hjemmet for å sikre bevis, som det heter. Og så begynner da saken å rulle. Ikke sant? Og det er det vi ser her. I stedet for å gå inn med en god dialog, følge opp foreldrene med tiltak, som du er inne på, og så videre. Jeg sier ikke at det ikke er veldig mye av barnevernet som fungerer. La oss si at 70-80% fungerer. Det kan jeg underskrive på. Jeg er interessert i den lille mørke flekken som så mange av oss fagfolk opplever, hvor det ikke fungerer, hvor det svikter i alle ledd. Ikke bare i barnevernets utredning, men i de sakkyndige rapportene og i rettsvesenet. Trommald, det tydelige inntrykket der ute i verden, de tar ungene og de tar dem raskt. Ja, og jeg tror at det er viktigere for oss å diskutere på en måte erfaringer fra Norge. Det er jeg helt enig med Salvesen, at vi på en måte holder oss til på en måte de tingene som vi har også bedre innsikt i. Fordi at i mange av de diskusjonene som går ute, så bruker de på en måte, har de mye desinformasjon, og mens vi har mye informasjon i Norge, som er viktig at vi bruker. Men det er jo derfor vi står her i dag. Vi prøver jo å forstå fra utlandet hvordan de ser på Norge. Ja. Og da er det også, og noen ganger kan man høre, og mange av disse utenlandske mediene sier jo også at det er ikke noe på en måte tilsyn med norsk barnevern, og det finnes ikke noe rettssikkerhet for foreldre. Og det er det jo. Ikke sant? Det er jo det, og det er jo det som er de viktige i mange av disse sakene, er jo nettopp at foreldrene får jo nettopp prøvd saken sin. Det er fri rettshjelp, de får advokater til å hjelpe seg også, nettopp for å se på, er det da sånn at kommunene har tatt feil, at de på en måte ikke har gjort en god nok undersøkelse, så vil jo de ha både fylkesnemndsvedtak og også rettslig prøvinger i etterkant, for nettopp å se på det. Og da vil jo mitt spørsmål til deg være, tror du ikke på en måte på det norske rettssystemet? Er det de som ikke fungerer her, så er jo det en viktig debatt å ta. Jeg kan ta en ting av gangen. Jeg vil først si at den nigerianske ambassaden for eksempel, de har ansatt en egen person for å gå i detalj inn i de nigerianske sakene. Hun har 25 saker på sitt bord. Og hun har satt seg grundig inn i det, og de har et annet syn på det. Og vi har flere eksempler på at offentlige myndigheter i andre land har satt seg grundig inn i saksmaterialet. Bare så det er sagt. Så de har en viss basis for å kunne uttale seg om ting og tang. Når det gjaldt det andre spørsmålet, har jeg glemt hva det var. Norske rettsvesenet fungerer norske rettsvesenet, ja. Altså, jeg må jo si at hadde ikke jeg opplevd dette selv, så hadde jeg ikke trodd det. Jeg trodde ikke det kunne være sånn et sosialdemokrati. Så derfor så skrev jeg jo artikler om det jeg så, at nemlig at det norske rettsvesenet i noen saker jeg opplevde, ikke fungerte. Hverken sakkyndig rapport fungerte, den var overfladisk, den var spekulativ, den hadde ikke et faktagrunnlag, og så videre. Jeg kunne snakke masse om dette. Og så da, når jeg da offentliggjør mine meninger om dette, så er det masse mennesker som strømmer til og sier de opplever akkurat det samme. Og da er vi varslere, og da burde vi bli tatt på alvor. Og da burde vi komme i dialog, Elisabeth og Marit. Elisabeth Bakke-Hansen, altså, jeg er litt sånn fortsatt nysgjerrig på dette med de som ser på familien først, og de som, altså vi i Norge, vi har utviklet og opparbeidet et stort og solid barnevern for alle. Sånn, i overordnet forstand så er det det. Så diskuterer også de tingene som ikke fungerer. Men i botten her så ligger denne her diskusjonen om det biologiske prinsippet. Står det usedvanlig står det så usedvanlig mye sterkere i utlandet enn i Norge? Jeg vet ikke om det står sterkere i utlandet, men det står veldig sterkt i Norge også. Altså, som Marit Trommald sier, vi skal sette i gang hjelpetiltak først. Vi har et retningslinje på at hvis man skal plassere barn utenfor hjemmet, så skal man prøve familie og nettverk før man prøver andre ting. Og det illustrerer, det står sterkt, familien står sterkt. Og jeg har jo jobbet barnevern i mange år, og jeg synes det er så vanskelig. Jeg har alltid synes det er så vanskelig med det biologiske prinsippet og hensyn til barnets beste. Og noen ganger, og veldig få ganger, i 2014 så 2,9% av alle de sakene som var i barnevernet gjaldt omsorgsovertagelser, så de resterende av de nye sakene og de resterende gjaldt hjelpetiltak. Og i noen saker så kommer man til et punkt at man må ta et valg. Barnet har det så vanskelig at man kan ikke opprettholde det biologiske prinsippet.
Og det betyr, altså det biologiske prinsipp, være hos mor eller far. Ja, så vi syns alle at barna er best av å vokse opp hos sine foreldre. Selvfølgelig syns vi det. Løkkeberg, det står sterkt i Norge også. Ja, det gjør det. Altså, det er ikke, og jeg har vært Jeg kjenner jo hvordan en italiensk familie er konstruert, og det er veldig stor forskjell. Det kan godt hende. Det er det. Og det er lange tradisjoner som er vanskelig å røre ved. Og der griper ingen stat inn. Det kan jeg love deg. Men Vi er forpliktet til det. jeg tenker sånn at det høres så flott ut, du har vært der lenge og du kan det og så videre, men altså, man liksom kommer inn fra sidelinjen og man får liksom ikke grep om hva er det vi vil formidle. Jeg har et sterkt emosjonell opplevelse fra barndommen min, hvor jeg bodde ved siden av en kommune med svært svakstilte barn, for eksempel tatere. Altså, det var jo først kom Frelsesarmeen og sang, så kom politibilen og tok de barna som var ute for å høre på Frelsesarmeen. De ble overhodet ikke vurdert. Disse menneskene her, de kan jo møtes som ødelagte i dag. Enten de ble det før de ble tatt av barnet eller etter, det vet jeg ikke. Men alle vet at det å ta barn for biologiske... Unnskyld? Ja, nei, Jeg får lov for til å det si du sier ferdig nå. setningen. Ja, ok, fullfør setningen. Nei, altså, en gang så bidro jeg til å nedlegge misjonen for hjemløse ved å lage en film om hvordan taterkvinner ble sterilisert, fratatt barna, truet med... på det groveste hvis ikke de blir internert i Svanviken for eksempel. Det går an å si opp hele barnevernet og begynne på nytt, gjøre noe annet. Hvis det var en bedrift, så kunne det hende at man måtte legge den ned, slik at man kunne på en måte snu seg og se seg om og lure på hvem er det som skal bli gjeninnsatt og hvem skal ikke. Men mener du at det norske barnevernet i dag sliter med å forstå alt annet enn helt norsk, på seg, norsk oppdragerkultur? Det gjør de. De forstår ikke annerledeshet. Og hva skal dette samfunnet gjøre som ikke forstår annerledeshet? Og den prektige måten vi oppdrar våre barn på, når det strømmer flyktninger inn i landet, med nettopp det som dere ikke vil ha så mye av. Sandrine Sandell, er det et poeng? Altså, det er forskjell på å forstå annerledeshet, men når vi da på en måte veldig mye så vi snakker mye om oppdragervold, ikke sant? Og det som er så viktig at vi på en måte kan komme til enighet om, at det er ikke lov. For det første så er det ikke lov fordi vi har en lov i Norge som sier at det er ikke lov å slå barn, men så er det at man kan jo på en måte ikke snakke om det at det er en kultur. Altså det er en ukultur. Ikke sant? Og det må man på en måte, man må ha noen grunnverdier. Det må vi aldri vike, mener du? Ja, rett og slett. Altså, det er litt det der med at vi kan ikke på en måte, ja, men det er litt greit å slå fordi de kommer derfra, og så er det ikke greit å slå hvis du er fra Norge. Altså, vi kan ikke drive forskjellsbehandle barn. Altså, barn er barn. Men det finnes mykere måter å handle med hjertet i stedet for disse rigide prinsippene som du står nå her og forteller om. Jeg ville jo bli redd hvis jeg hørte på deg. Hvis du skjønner. Jo, men hva du gjør med det er jo annerledes. Men vi må jo på en måte ha et grunnprinsipp om hva vi mener, og så er det hvordan man reagerer, selvfølgelig. Jo, men jeg tror ikke det er evne til å reagere annerledes enn det dere gjør. Det er feile mennesker som er satt på i feil institusjon. Sånn og der så setter vi punktum for diskusjonen om hvordan, for der vi har prøvd å forstå hvordan utlandet ikke forstår norsk barnevern. Så jeg tusen takk til Sandrine Sandell som var med oss, og Alexander Golding. Og så skal vi få inn 2 nye i panelet. Og det er Monica Brunner, som er barnevernsleder i Kristiansandsregionen, som det heter. Og så er det Sissel Katralen, som er advokat og jobber mye med foreldre som er involvert i barnevernssaker. Og da skal vi konsentrere oss litt om hva fungerer ikke i Norge. Og det er jo disse her akuttvedtakene som er noe av det mest dramatiske barnevernet gjør, der en altså kan bestemme seg for ganske raskt og si her skal x antall barn vekk fra foreldre, og det skjer fort. Katralen, er det for lett? Og skjer det for mange? Er det for lett å fatte akuttvedtak, og skjer det for mange akuttvedtak i barnevernet i Norge i dag? Ja, jeg tenker at svaret er ja til det. Og jeg baserer det også på at vedtakene er for svagt faglig fundert. Og det ligger jo i hele sakens natur. Altså det heter et akuttvedtak. Man får se på hvordan myndighetene, altså barnevernet, forvalter denne tvangsbestemmelsen. Utgangspunktet er jo da at det skal være omtrent fare for liv og helse, altså en akutt nødsituasjon. Og så må man se på, for
sånn som jeg jobber jo i den virkelige verden, ikke i statistikkenes verden eller medians verden, men med disse menneskene i disse enkelttilfellene. Så får man da et akuttvedtak på bordet, altså en akutt nødsituasjon, og så må man begynne å lete med lykt og lupe og lys og alt som hva den akutte situasjonen? Man har 3 modeller. Den ene modellen hvor barnevernstjenesten har vært inne med tiltak, og de får det ikke til, de mislykkes med det tiltaket. Så på et tidspunkt så gir de opp, og så blir det et akuttvedtak. Situasjonen ikke annerledes. Spørsmålet hvorfor har de ikke gjort noe annet i mellomtiden. Det andre hvor for eksempel noen har mistet et barn noen år tilbake, og så får man et nytt barn, og så melder barnevernstjenesten en egen bekymringsmelding til seg selv, og så tas barnet på sykehuset uten noe undersøkelsessak i forkant. Men skjer dette ofte? Ofte? Hva det som ofte? Ett barn ofte nok, tenker jeg. Jeg vet du hadde en til kategori, men vi tar litt tidshensyn. Kjenner du deg igjen i beskrivelsen av hvordan barnevernet fatter akuttvedtak? Det kjempealvorlig når vi skal fatte akuttvedtak. Det mange som involvert i det, og det gjøres veldig, veldig grundige vurderinger. Så at det tas lett på, det gjør det i hvert fall ikke. Ja, jeg helt uenig i det. Jeg fullstendig uenig i det, og det tenker jeg også hvis man ser på naturen av et akuttvedtak. Hvis man mener at man gjør veldig, veldig mye grundige vurderinger, hvor skjer den akutte situasjonen? Vi alle enige om de åpenbare sakene. Jeg bare avgrenser mot de. Men jeg tenker på hvor man inne med et hjelpetiltak, og plutselig så situasjonen akutt uten man i det hele tatt har fått noen begrunnelse. Hva denne alvorlige saken? Bakke-Hansen. Jeg tenker på da, altså Fylkesnemnda skal jo stadfeste dette etter 48 timer. Så da, det må jo bety at de sakene du har, de stadfestes ikke av fylkesnemnda. Nei, det stemmer ikke. Nei, så da det fylkesnemnda som svikter. Du sier jo selv, du har jobbet mye i barnevernet. Ja, masse. Ja. Ja, og da vet vi også at når et akuttvedtak vedtas, så det ofte, det skjer fort og hurtig, og bevisgrunnlaget relativt dårlig. Det settes av 3 timer til en forhandling hvor bevisføringen dårlig, så stadfestes det. Samme saksbehandler skal da inn og sende inn en begjæring om omsorgsovertagelse, og jeg tror det veldig sånn menneskelig at har man konkludert, så det vanskelig å snu. Brune, du kjenner deg ikke igjen, og du sier at akuttvedtak noe av det vanskeligste, og noe av det som det må vurdere mest nøye av alle. Hvordan skjer det da, hvis det akuttvedtak kan gjøres på dagtid. Da det flere personer som involvert. Og så kan man skrive akuttvedtak på kveldstid og på nattestid og i helgen. Da det ofte barnevernsvaktene som involvert. Det litt forskjellige prosesser knyttet til de ulike tidspunktene på døgnet. Heldige de kommunene som har en operativ barnevernvakt, som kan tre inn når det skjer noe i heimen, som farlig for ungene. Vi kan ikke agere hvis ikke det fare for liv og helse. Vi kan ikke skrive et akuttvedtak hvis ikke det fare for det barnets liv og helse der og da. Det ikke sånn at vi bare kan gå inn og se situasjonen an og så gå ut og så skrive et vedtak. Det mer komplisert enn sånn så. Til det, vi kan ikke skrive slike vedtak, men det skjer jo. Det realiteten. Ja, jeg kjenner ikke igjen den type vedtak, og jeg kjenner ikke igjen den type situasjoner. Nei. Og det enn så lenge 428 ulike kommuner og mange ulike versjoner, eller ulike barnevern. Men Bakke-Hansen, Salvesen har jo vært inne på det. Han og flere har satt i gang en overordnet bekymringsmelding for det norske barnevernet. Ja. Den fikk du tilbud om å skrive under på. En kollega av meg fikk det, og jeg ville ikke skrive under på den, for jeg synes dere overgeneraliserer, og det vanskelig å lese ut av den bekymringsmeldingen hva dere mener gærent. Du sier at du får ikke svar når du skriver. Jeg har sittet og diskutert med kolleger og sett hvordan i all verden skal vi gripe dette an. For jeg skyter med tungt skyss på alle nivåer på barnevernet med en gang. Så uten å si hvor mange saker dere snakker om, uten å si dette fylkesnemnda, det rettsapparatet, det sakkyndig, når det barnevernet, så det synes vi vanskelig å gjøre. Så jeg vil gjerne diskutere barnevernet og hva som kan bli bedre, men ikke på den måten. Kan jeg svare på det? Du kan si at bekymringsmeldingen et resultat av en lang, et lengre forsøk på å komme i dialog.
Ikke sant? Jeg har skrevet diverse artikler. Total taushet. Der står de tingene du er ute etter. Der står mine påstander. Men hvor i all verden har du skrevet det? Ja, psykologtidsskrifter for eksempel. Der foreligger det en artikkel om sakkyndighetsrollen, og hvordan den fungerer, og hvor dårlig den fungerer i enkelte saker. Jeg skal ikke gå inn på det nå, jeg skal bare kommentere. Nei, men Salvesen, da er dere sånn, altså denne heter bekymringsmelding om norske barnevernet, trykt i Aftenposten, og der, hvis en leser den, og alt er gale. Er det sånn på tide å slå sånn mega-alarm om det norske barnevernet? Nei, men dette blir, altså jeg synes jo hele debatten på en måte flyter ut. Vi snakker om barnevernet. Vi må forholde oss til at det er 500-600 kontorer. Når jeg hører deg snakke om måten dere håndterer akuttvedtaket på, så blir jeg beroliget. Men dessverre har jeg opplevd kontorer som ikke beroliger meg, fordi at de bare går inn og tar barna uten tiltak. Dette skjer faktisk. Og da tenker jeg, her må vi gå inn på kontorene, og så må vi liksom finne best practice, og så må det kunne flyttes over på andre kontorer, og så for de som ikke egner seg til å drive med barnevern, de bør finne seg noe annet å gjøre. Og det er en prosess som vi må igjennom. Ikke sant? Og jeg savner litt fokus på det som ikke fungerer. Jeg regnet med at det var derfor vi var her i dag, for å ta tak i de grenseløse tragediene det blir når staten faktisk begår et overgrep mot en familie og tar barn på feil grunnlag. Og det er de sakene vi snakker om, og bekymringsmeldingen er et uttrykk for at vi, et grovt skisse, med bakgrunn i all vår erfaring, det skal være et par sider, det er ingen som vil lese 5 sider, det står referanser i bekymringsmeldingen til forskjellige notater, ikke sant? Som kan utdype disse tingene. Og løsningen er faktisk at vi kan sette oss rundt bordet og ha en dialog, og det er jeg innbudt til. Psykologforeninger er taus som graven, ikke sant? De sier ingenting. La oss sette oss rundt bordet og diskutere dette. Det er det eneste veien å gå, og så får man si, ja, den var skrevet den er skrevet ut fra at nå må vi få dette på agendaen. Og så kan vi jo diskutere og se om vi kan komme frem til en felles forståelse. Trommel? Ja, jeg synes det er bra at Salvesen også sier at, på en måte, sånn som du sa i sted, at liksom 80%, og det går ut fra liksom, betyr en større del av barnevernet er på en måte bra, og det tenker jeg er viktig, og også at det er blitt veldig mye bedre. 8 av 10 av de som får hjelpetiltak fra barnevernet er jo fornøyd med det de får. Akuttplasseringene går ned etter at vi har vært bekymret over dette over flere år. Flere barn plasseres i slekt og nettverk, og det er bra. Sånn at det er veldig mye som går bra, og så er jeg helt enig med deg. Akuttplasseringer bør vi fortsette å redusere. Det er mye viktigere at vi kommer inn tidlig inn, og vi bør redusere variasjonen i hvordan disse tiltakene gjøres. For jeg tror jo at noen har mye erfaring, sånn som blir vist til her, men det finnes mange steder i Norge også, hvor de ikke har på en måte, gode akuttløsninger på kveld og natt, og de er ikke så heldige som vi får illustrert her fra Kristiansand, hvor man har faktisk fagfolk som kan gå inn og så gjøre disse vurderingene hele tiden. Så vi har mange ting å snakke om. Og det må vi dessverre sette strek. Tida er ute. Tusen takk for at det kom i studio alle sammen. Så håper jeg at dialogen heller da fortsetter. Knappfint. Ja, ikke sant. For til slutt i kveld så er vi så heldige å ha med oss Kari Klen. Du er en nestor når det kommer til norsk barnevern. Du har undervist og holdt foredrag og skrevet bøker i alle de år, og fylte 82 år forrige veka, var det det? Man skal ikke si sånt. Nei, man skal ikke si sånt. Og så har vi Solveig Horne. Du er øverste sjef for barnevern og Norges Barn. Og Horne, når du ser det som vi så i starten her, det inntrykket ganske mange har der ute nå, hva gjør du med det? Det er utfordrende, og det er krevende. Og noe av det viktigste vi kan gjøre er å få ut informasjon om det norske barnevern. Men også at vi er veldig heldige i Norge, der barns rettigheter står veldig sterkt. Og uansett hvilken bakgrunn barn har, så skal de ha rett til beskyttelse. Så må jeg passe på at kommunene har den kompetansen til å håndtere slike saker. Og det er hjelpetiltak i hjemmet som er det viktigste tiltaket barnevernet har. Og vi må gjøre foreldrene i stand til å bli gode, trygge foreldre. Mange foreldre vet at de ikke har lov til å slå barna, for det er veldig strenge regler her i Norge. Men da må vi også gå inn og lære dem hva skal de gjøre i stedet for. Og derfor er både familierådgivning, familieveiledning, forskjellige programmer som kommunene har, viktige hjelpetiltak som kommunen kan sette inn i hjemmet for å trygge den familien, sånn at vi kan unngå omsorgsovertagelser. Kari Klen,
Hva tenker du om at det blir hevdet her at det norske barnevernet det forstår ikke andre kulturer, andre måter å oppdra barn på, den litt sånn overordnet respekt for familien? Hva tenker du om det? De påstandene om det? Du, jeg synes at hele den diskusjonen vi har hatt, viser hvor komplisert og sammensatt det er, og hvor følelsesmessig ladet det er. Mye kritikk er rasjonelt, en del er sannsynligvis også irrasjonelt, for dette er problemer som berører oss alle så sterkt. Og jeg synes jeg har blitt bekreftet i det som ble sagt her, at den veien som jeg synes er viktig å gå, det er å ikke rette kritikken på barnevernet, men å rette den på utdanningssystemet. Nå vet jeg det jo ikke er ditt ansvar, men jeg synes jeg gjerne vil benytte anledningen til å snakke om det. Fordi vi har en 3-årig utdanning som unge mennesker skal basere seg på. Når de skal gå inn og utvikle hjelpetiltak, treffe beslutninger som får alvorlige konsekvenser for menneskers, for barns hele liv, for familiesituasjon, og for det har man en 3-årig utdanning. Og jeg er jo mye ute i praksisfeltet, og det jeg jo opplever, det er jo at avstanden mellom den kunnskapen som er tilgjengelig, og den som anvendes i praksis, den er milelang. Ja, for hva er det vi for eksempel vet i dag, som ikke vi får brukt som kunnskap ute i barnevernet? Nå vet vi så mye, både internasjonal forskning og etter hvert også nasjonal forskning om omsorgssvikt, vold, barns behov for trygghet og tilknytning, traumeforskning og ikke minst hjerneforskningen. Hvis vi får integrert dette, så vil vi kunne ta noen veldig store skritt fremover, så vi må endre utdanningen. Og integrert dette, da mener du også at politi, barnevern, skole, helsesøstre, alt må kobles mer ihop? Det må kobles mye mer sammen. Det vi ser i dag, det er jo det sendes meldinger, ikke sant? Men man må gjøre mer, man må gå inn i et samarbeid med hverandre. Når jeg tenker på de ulike yrkesgrupper som jeg underviser, og det er for så vidt alle de, og hvor jeg jobber med metodeutvikling innenfor institusjonene, så er det jo simpelthen behov i alle yrkesgrupper, så er det behov for samme forståelsesgrunnlaget. Vi må ha en utdanning som henvender seg til alle de personer som jobber på området. Så hva er din store visjon nå da, Kilian? Og min store visjon, det er at vi endrer systemet på den måten at vi får et solid, faglig forankret familiekontor, hvor barnevernskontoret skal være en del av det, sammen med en rekke andre funksjoner, slik at de som ser barn, skal hjelpe barn, skal ta beslutninger, de må kunne samarbeide godt. Det er det viktigste. Og så tenker jeg meg da at alle grunnutdanninger, hvor man forholder seg til barn og familier som har det vanskelig, de må få et felles teoretisk forståelsesgrunnlag. Og samtidig så er jo dette et følelsesmessig belastende arbeidsområde, slik at man må ikke bare ha en teoretisk utdanning. Studenter, ferdigutdannede, må få hjelp med sine egne holdninger. Ellers blir vi sittende og fortsette å basere barnevern på synser og troer og fordommer, positive og negative. Det er så mye kunnskap som vi simpelthen må sikre at vi alle får. Hone, kan du virkeliggjøre denne visjonen? Ja, og jeg er enig i den utfordringen der som vi har. For det aller viktigste barnevernsarbeidet, det foregår ute i en kommune. Og det er viktig at kommunene har den kompetansen de trenger for å gjøre et godt barnevern. Men det er også viktig at de samarbeider med de andre familienære tjenestene i kommunen. For de kommunene som satser på helsestasjon, ja, de bruker mindre på barnevern, fordi at de kan klare å komme inn tidligere. Og så er jeg så heldig å reise rundt i veldig mange kommuner, og ser det masse utrolig godt arbeid. Der de har organisert i familiens hus, i familiesenter, der de tar egne hjelpetiltak og får alle tjenestene rundt familie og barn under ett. Og da klarer de å komme inn tidligere og forebygge, sånn at du slipper å ha en omsorgsovertagelse. Og det er jo det som må være målet vårt. Men så har jeg lyst til å understreke at vi tar også den kritikken på alvor. Og det er derfor vi følger opp det oppropet som har kommet.